bare bedre og bedre, så det er bra at vi trener på det. Vi har ikke gjort det så mye, så det er veldig positivt. Ja. Det er det. Ja, posisjon over skia i greiplykja. Passe på å stå midt mellom beina og få litt brett. I tilfelle du får en knekk og faller sammen, så faller du med kroppen mellom beina og ikke på sida. For jeg varme opp, og så får jeg tøye litt på de store muskelgruppene.